senda klokkan 2, ta denna akademier av skronne. Klokkan 4 senda vi brettsko røyna bygda gentu, og 3:45 kommer en parter av svensko røyne Orstagarstier. 20 minutter iver 5 kommer annar parter i norsko sendingene Strandaffer i Norge. Meira om skronna sasta tekstvarsmnon og kringvars.fo. Klarer! Her er Shaitan! Kappbrauer av Vestlandstevnu i Sandavai, beinleies og judvarpnum og akringvar.fo, og i dag fra klokkan 15. Torsan til Tarstu. Ta det først mennesker som kan vinne, det må jeg si. Det er fantastisk flott. Jeg hadde tok ikke strålende, det må jeg nok si. Vi har haft sol, hva er det eneste der? Det var sin mest brillande, sjående, men alltså man känner det alltså allt som försvinner. Det är att det är vad det var fjärs, men så tänkte jag nej, det är bara vi är ända för att se. Och nu är det åtta fjärs, så... Från Torsson till Tarstu, förra frasöken i samband vid turen till Torsson av Manskåren. Sint vi är i morgon klockan 15 och heter er Svetna Sending. Autoservice. Vi rutta av bruktbilagömslene og hava til nøkker ekvile gav tilbake. Og i dag til klokka 15 bjør vi et eisen i Ocebis Softwares. Autoservice. Fyrsta føreska Big Band utgava Nækrandøy er nu kommet av marknaden. Ur sangskattnån vi tar sånne Big Band, Anne Ferro, Finner Jensen og James Olsen. Så fint, så fint! Kastel Chaps har sørgått omkring alt landet for gjerne 190 kroner. Og nå klokken 20 minutter og i halv god nøyt. Bytjevinnan framveist tannvinnan i landen og her svartjene i rostøst, stedfester nødgjeste konjunkturkanningen Tjafutjarmalaranon.